I den siste videoen min snakket jeg om hvordan det er greit å lage komedie ut av absolutt alt. De ordene tar jeg tilbake. I dag så jeg en video som fikk meg til å endre helt synet på hva som er greit å kødde med. Videoen jeg har sett, får dere se her, og temaet jeg snakker om, er kreft.